Hei, dette er Morten, og nå hadde jeg tenkt å vise dere Yubao Eye Magic Leather Case, som jeg nettopp har fått til review. Det kom jo i en ganske enkel pakning. Det er faktisk første gang jeg tar på den selv, så nå det blir det fryktelig spennende. Det som kjennetegner Yubao er jo at det er veldig bra kvalitet på produktene deres. Det er i hvert fall min erfaring. Jeg har et Yubao case fra før av, som er til versjon 1.0 av iPaden. Og det som kjennetegner denne Magic-casen, eller iMagic som denne heter, er at du har sånne, skal vi kalle det, hemper i plast, og den her bakplata er ganske stiv, pluss at du har noen ordentlig gode grooves her til å sette ned i. Jeg skal forklare hvorfor det er viktig etterpå. For å få iPaden på plass, så har vi bare passet på at vi har riktig side mot riktig side, og så bare er det bare å skyve den inn og smette hjørnene på slik, og da sitter den. Ja, der smalt det siste hjørnet. Det som er viktig er at den sitter godt her og her, for her har vi jo en åpning som er helt åpen, og de hjørnene her, de ligger jo liksom bare og støtter etterpå. Det som er så innmari bra med akkurat denne case-typen, som gjør at jeg elsker denne case-typen så høyt over alt andre case-typer, og tro meg, jeg har en del caser, dessverre alt for mange. Men det er rett og slett fordi at den er veldig vanvendelig. Du kan bruke den som vanlig lukke-igjen-case, og så kan du åpne den, og du kan sette den opp i forskjellige presentasjonsmodi. Og hvis du er sånn som meg, er på jakt etter å ha et case som du kan ha liggende i senga, så er dette her helt suverent, fordi du har nok avstand til hjørnet her, at det blir rett nok, litt avhengig av hvilken vinkel du har i senga. Men det som er veldig viktig er hvor dype de her furen her er. Hvis de er så dype som disse, så smetter ikke iPaden over kanten før du dytter på den. Og den stødigheten her er jo bare noe du må, synes jeg bare var kjempeflott da. Jeg gleder meg til å begynne å bruke case ordentlig, men dette er en første review. Sånn ser det ut på baksiden. Fine hvite sømmer, og ser ut som du har kuttet ut helt riktig steder her også. Men det jeg ikke helt vet, det er om den her har, eller ikke har, magneter i seg. Jo, det har den. Den har magneter i seg, så når jeg gjør sånn, så åpner jeg skjermen. Kult. Ja, jeg gleder meg som sagt. Et slankt og smekkert produkt. Gleder meg til å bruke det mer. Takk til edings.com for utlån av review-eksemplar, og jeg kommer til å betale for dette hvis jeg kommer til å beholde det. Så det her er ikke noe betalt review, men en review fra en som er litt mer enn litt interessert i caser. Ok, ha det bra. Håper dere har fått noe nyttig i dag.